Hallo, hallo YouTube, og velkommen til Slay er under vognen da. Det er ikke meningen. Rart kamera. Kamera hang fast faktisk i den... Wow. I den... Jeg vet ikke engang hva jeg skulle si. Jo, kamera hang fast i den greia. Ok, nå høres jeg bare gal ut, men ja. Skal vi se, jeg må bare komme over dit. Oh shit! Den skjøt etter meg. Den prøvde å drepe meg. Ja, det er det oppdraget da. Vi skal stjæle nøklen, eller? No problem. I'm an old hand at pickpocketing. This is going to be tougher than you think. The Contessa's no fool. Since your escape, she never goes anywhere without bodyguards. Oh, nice. You'll have to take them out one by one in order to get close to her. Jeg skal ta henne ut, ja. Vi dreper de, og så tar vi henne. Kan jeg ikke bare drepe henne nå? Ja. Der ble det ikke detektet, nei. You can be seen by the Contessa. By Contessa, mener jeg. Av grevinnen. Jeg hadde ikke sett for meg at den ulven skulle være der nede. Det skulle den egentlig ikke heller, nei. Så lett var det. Og så tar vi henne etterpå. Vi gjør det enkelt, vi altså. Hey, that's the first K. Who goes there? Where are my guards? They are gone. Hvor ble jeg nå? Oi, shit. Stikk av. Ingen liker deg. Ikke engang mora di liker deg. Hvordan kom hun seg bort dit så sykt fort? Jeg har fått med én vakt ekstra nå, faktisk. Ikke dårlig til å være ho. Jeg ble faktisk ikke hørt. Det er heller ikke hver dag. Shit. Han prøver seg. Det gjør det bare enda lettere for meg. Og gjør sånn. Og sånn. Han må vi kanskje banke, altså. Shit. Hun kommer. Det var nære det. Dem. Oh. Dem. Står du der, du da? Du har ikke vurdert å gå litt? Hun stod liksom midt i lyskasteren. Men jeg fikk nøkkel for det. Shit. Det er de, og det er andre nøklerne nå. Kanskje ikke lurt å gå rundt med alle nøklene på seg. Bare sånn idé, altså. Bare sånn. For det er for fancy hiding spots for grevinnen. Hun bare, shit, det er det første stedet jeg ville lett, i hvert fall. Sånn tenker grevinnen. Så grevinnen er litt sånn smartere enn alle andre. She's so fancy. You already know. Åh! Det var nære det. Shit. Nå må du gå. Kråka. Gå. Sovepiller. Nei, jeg kan ikke det, jeg. Jeg glemte det. Sånn. Nå skal jeg ikke feile. Det kan jeg love alle på YouTube. Jeg kan egentlig ikke love noe, men jeg skal prøve å love noe. Yes, jeg kan love at ikke jeg feiler. Se der. Gå videre nå. Shit, hun brukte veldig kort tid på å speide etter meg. Der! Tank patrol schedule. They are gone. They're all fired. Ja, selvfølgelig, de er døde jo. Spider legs. Har vi da bare ett oppdrag igjen, har vi ikke det? Det tror jeg. Nå bare, oi, kom opp her. Det er, nei, to til. Really? Jeg har to til. Det kom som et sjokk på meg, altså. Jeg trodde jeg bare hadde ett igjen, ja, nå. Nei, nå falt vi ned. Men det gjør ikke noe.
Det ene oppdraget er vel det med roboten. Den roboten til grevinna. Jeg husker ikke noe av det oppdraget, men jeg husker det for det. Sånn. Oi. Jeg husker bare ikke hvor man startet det. Oi, shit, gå ned og dø. Hvem tror du at du er, varven? Åja, han tror han er varven. Alt gir mening nå. Neida. Hvorfor holder du vakt her, din dumming? Åh, shit. Vi kan klatre gjennom her også. Det er ikke hver dag. Oi, han driver og speider etter meg. Hvorfor det? Han har skjønt noe. Han tenkte at han bare sto der og hadde vakt hele dagen. Det hadde vært sykt. Han bare sto der hele dagen. Da hadde han hatt verdens kjedeligste jobb, kanskje. Skal vi se. Jeg må bare gå gjennom her, jeg tror jeg. Hold dem. Oi, det var han, ja. Det var han. Jeg trodde det var en sånn lyskaster. Men det var bare en ful, ja. Men det gjør ikke noe. Sly, jeg trenger din hjelp. Contessa's encryption algorithm. I'd love to, pal, but I have no idea what you're talking about. Det er roboten. I'll explain it to you one piece at a time. See that security station? The guard nearby is responsible for its upkeep. I'm with you. First, I'll need you to pickpocket his key to the terminal. Sure, no problem. Sure, no problem. Security station to set off the alarm. Hold up. You want me to set off the alarm? Yeah, set it off, then clear out as the guard's sure to come running. Once he sees that it's a false alarm, he'll input the code to turn it off. So you want me to take a picture of the code? Move to a safe place and get a clean shot of that digital readout. Should I hit all the security stations out here? That's right. Once I've got a large enough sample of the Contessa's codes, I should be able to crack her encryption algorithm. Now, see, you lost me again. Just take the pictures. I'll handle bare ta bildene, jeg gjør resten. Ok, så jeg tror vi skal stjele nøkkelen hans først. Gå bort og sette på alarmen, og så ta bildet av alarmen, eller koden på skjermen. Yes, nå er jeg på et ganske good spot, tror jeg. Her oppe, altså. Nei, nå er den der i veien. Det er ikke bra nok. Nå ser vi vel koden ganske greit, tror jeg. Nei, det gjør vi ikke. Nei. Oi. Really? I failed. Ok. Her må det jo gå. Ta koden, du. Du skal ikke speile til meg. Du skal ta koden, du. Åh, herregud. Er du helt dum, eller? Kommer ikke noe kode nå, eller? Det kommer ikke noe kode engang. What? Nå da. Ok, der har vi en. 459. Ikke at vi trenger å huske den da, men allikevel. Det er en bak der, en bak der, og en bak der. Ok, da tar vi vel han her borte først. Jeg tror han kind of er nærmest. For han er vel egentlig ikke delen, men vi tar han. Må vi. Dumme dritt. Oi, shit, det er jo her vi rømte fra fengselet tidligere, det. Not bad. Vi rømmer tilbake. Kommer tilbake til åstedet, hvor vi var fanget. Så Sly har vært i fengsel. Ikke at han var ordentlig i fengsel, da. For dette her, så han er jo ikke... Eller folk
Det er jo kind of et legit fengsel, men det er fordi at Interpol ikke vet at det er et ulegit fengsel. Det hørtes veldig dumt ut. Men det var dessverre riktig setning å si. Oh shit, kommer du også nå? Ok, da stjeler vi dritten din, eller nøkkeren din. Security station guy! Er den helt på andre siden der? Nei. Og den er rett her. Ja, ah, nice! Hvor er skjermen da? Altså ikke hvor skjermen var, men den finner vi når vi kommer opp uansett. Mest sannsynlig. Og der ja, rett der. Det er nice, da får vi bare whip bildet herfra. Se så slask! Han stopper opp, vet du. Det er sånn, det er en alarm, kanskje det er noen. Men nei, han går bort. Han skulle fått sparken. Han er så enslig. Ok. Rekker jeg det? Søren, altså. Det var så nære. Men nå vet jeg i hvert fall hvor jeg skal stå! Ok, det var veldig gøy skrik. Ok. Bring it on! Kom igjen da! Jeg er ikke redd, altså! Jeg er ikke redd! Jeg er litt redd! Jeg er litt redd! Ok, greit! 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 Hjelp! Hjelp, hjelp, hjelp! Ok. Jeg tror vi bare... må prøve å ikke falle det herfra, fordi det blir litt farlig. Han... kråka, eller hva jeg skal kalle den. Han er veldig farlig. Døden. Da setter vi på alarmen. Ok, jeg vet nøyaktig hvor jeg skal stå nå, så det gjør jobben litt sånn lettere for meg da. Der kan vi stå. Og så får vi et perfekt shot der. Bam! 417, tror jeg det står der. Ok. Ok, der er han på andre siden her. Eller han som går på brua. Nei, han er på andre siden. Ok. Kardish! Idiot. Jeg er så redd for at de der statuene skal sprenge opp, og det kommer en vakt ut. Det er min verste frykt her i verden. Nei, det er det ikke, men... ganske nære. Oh shit. Det er rett her. Og skjermen er rett her. Nice. Store kode der nå. Oh shit, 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 shit. Ikke ta den vekk ennå. Er ikke her jeg kan stå? Er det her jeg kan stå? Jeg tror jeg må komme meg ned hit. Her får du vel perfekt shot. Ja. Så da vet jeg hvor jeg skal stå. Det er bare det å komme opp dit i tide da. Skal det egentlig ikke være noe problem med det hele, mann. Der var vi oppe. Ok, der er koden. 314. Ja, nice. Hvor nå? Hallo? Siste vakt? Syste vakt? Og der borte var det. Kan du ta med en flaske i samme slengen? Ikke at vi trenger den flasken da. Husker bare ikke helt hva som var inne i de pengeskapene, altså. Det irriterer meg litt. De pengeskapene som man får av flaskene, altså. Fordi du får så kode til å åpne opp en sånn pengeskap. Jeg husker ikke hva det var. Men jeg husker at det var noe kult. Tror jeg. Jeg slo til dette, det er ikke bra. Det var ikke bare voldet med vakten. Ok. Nå kan jeg vel basically bare være sånn douchebag og bare sette på alarmen. TV-en er rett her. Eller skjermen. Han ser den ikke herfra, nei. Ingen steder å klatre opp heller. Ok, den var egentlig bare for å få litt ekstra tid, altså. Får jeg høre at alarmen fortsatt er på?
som da egentlig er et godt tegn. Fortsatt ikke noe bra bilde her, nei. Det var jo gøy. Hvor skal man ta bildet da? Her? Ok, det er her, ja. Ok, man skal egentlig slå på en bjella her, ja. Ok, I see. Oh, nice. For at man skal egentlig få tid til å komme opp her. Var det her vi sto? Nei, det var for nærme. Her var det vi sto. Ja. Nå er jeg perfekt satt til koden. Nå må du bare skru av nærmen da, din dumme ful, din dumme kråke. Han er så teit. Vi hater kråka. Få koden, der! 101. Okay, that should be enough code. Yay! Oppdrag fullført! Men da tror jeg vi avslutter denne episoden her også. Husk å trykke like, folkens. Husk å trykke abonner hvis ikke du allerede abonnerer på kanalen.